Herregud. Jeg forsøker nå å gjøre et opptak uten at det skrur seg av. Herregud. Ja. Ingvass er stort sett en sovende kanal, som jeg forsøkte å si. Jeg skal forsøke å bøte på det med å kanskje lage litt mer essensielt innhold etter hvert. Og det skal jeg gjøre, men ikke akkurat nå. Jeg skal gjøre det kanskje ganske snart. Og det er litt vanskelig å kombinere bruk av webcam med dette kameraet her også, som jeg bruker for å bevege meg rundt. Som man kan se da, så har jeg utvidet mitt matlager litt. Det er på en måte et matlager skjult i det åpne. Altså, skal jeg vel ha et teppe over etter hvert da. Så og har jo honning da, som en form for organisk gull, kan du kanskje si. Altså, det er en form for rikdom som er veldig praktisk og konkret. Så det begynner på å bygge på seg dette lille vesle lagret da, som har gitt bort mye honning til jul da. Men det jeg skulle vise frem da, det er dette her er gått til stor innkjøp av energidrikker, og det var fordi at det var ganske bra tilbud på det, eller egentlig voldsomt bra tilbud, 10 kroner per boks. Så dette er vel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hva heter det, palla med 24 bokser. Hvor mye blir det? 1600 eller noe sånt har det kostet meg. Og det er når jeg uansett skal forbruke energidrikker da, så kan jeg like så godt kjøpe det på tilbud, for at jeg skjønner jo at det er en sterk uvane dette her. Jeg må bare passe på at det er jævla kamera og sånt. Men jeg bruker energidrikker når jeg jobber da. Jeg må innrømme det. Og det gjør jeg for å motivere meg. Dette har antagelig med dopamin å gjøre. Og jeg bruker det også når jeg skriver. Blant annet da, så da jeg skrev på denne boka Jotunkvad, så opplevde jeg en skikkelig sperre mot slutten. Jeg visste jeg måtte fullført, ellers ville det aldri blitt gjort. Så da brukte jeg ganske store mengder med energidrikke for å kjøre gjennom det. Så på en måte, det virker jo på et vis da. Det virker på et vis. Men, og den energidrikken her har gått til stor innkjøp av, den har ikke sukker, så det er kanskje bedre for tenneren, men du får inn enda mer kjemikalier antagelig da. Så sånn er det da. Men det er på en måte en måte å spare penger på, hvis du uansett skal bruke energidrikk da. Det var det jeg forsøkte å si. Utover det, så det blir på en måte en form for økonomisk survivalisme, dette her. Utover det så er det fortsatt sånn at jeg egentlig bruker alle pengene mine hver måned. Jeg har nå gått til innkjøp av en slags minipult fra IKEA. Så endelig fikk jeg tak i noe som omtrent kunne funke til et stereoanlegg. Så jeg skal antagelig kjøpe et ganske dyrt stereoanlegg veldig snart. Og så skal jeg kjøpe en ryggsekk som noen skal betale for, som en slags julegave for meg da. Men da på en måte er det slutt på innkjøpene for en stund. Da tror jeg ikke at jeg trenger så mye mer. Men man trenger det alltid sånn. Her da, så har jeg kjøpt sånn overspenningsvern med batteri i seg. Det kan være lurt hvis det begynner på å bli en periode med fryktelig mye strømbrudd, så slipper man at noe blir svidd av utstyret mitt, for jeg føler at det utstyret mitt, selv om det på en måte ikke er, altså jeg kjøpte denne datamaskinen fra en kompis for 500, den var top notch i sin tid, ikke sant? Det er verdifullt for meg, ikke sant? Det er det jeg forsøker å si. Og det er også det at med mindre jeg gjør en sånn prosess, renderer en video, så vil jeg ha muligheten til å slå av maskinen hvis det er et strømbrudd, for at det er et lite batteri der, som sagt. Så ja, det skal komme en, med tid og stunder i hvert fall, en Ingvass-video. Jeg snakker litt om kanskje litt sånn, ja, dypere tematikker, personlig og så videre, for dem som er interessert. Det er på en måte alt.
Men ja, her ser man sju brett heter det, for helvete. Sju brett med energidrikk. Så da har jeg jo for en stund, da. og jeg skal som sagt forsøke å begrense inntaket. Så med det, Ingvas ut.